Du, Ståle, når jeg reste opp hit til Utslagsnes for å se dine julegavetips. Yes! Så var jeg nesten det første jeg forventet å se var jo skarvehatten. Den er det et lite problem med, som du sikkert har, det har vi fortelt om før. Ja. Matoppsynet har jo sagt til meg at hvis du skal selge skarvehatter, så får du ikke lov til det. En føgel kan ikke være hatt. Nei, for den er vel per definisjon en fugl som du kan jakte på og ete. Men det som er tingen med den, er at du kan ha den på en hatt. Ja. Det er lov. Åh, her, ja. Men skarvhjelmen er jo mulig å levere. Det er jo, nå er det jo bare en skarv oppå en hjelm. Ja, men det er... Dette er jo ikke noe poeng. På mange måter er det jo en skarvehatt det her også. Jo, men det er å lure folk, synes jeg, hvis at det ikke er... Altså, hvis det bare er en skarv på mot... En hjelm? Hvem er det som bruker hjelm, da? Byggeavlegg, ikke sant? Ja. Ja, hva trenger du da? Ikke bare trenger du. Du må ha hjelm. Ja, men du må ikke ha skarv. Nei, men nå kan du det. Men Ståle... Tenk litt. Denne her har ingen annen nytte enn at den ferder til å se ut som en tosk på en anleggsplass. Han får det til å se ut som en skarv. Folk ser jo at du ikke er en skarv! Hatt i høvet! Han gjør ikke det, det er greit. Han gir deg ikke den varmen, men han gir deg den samme opplevelsen. Og det kan være veldig så viktig. Den samme skarvopplevelsen som du har med en ordentlig hatt! Ok. Tipset fra oss til deg. Juleskarvehjelmen fra UTS.